Oppgave A, så skal vi vise at den opprinnelige kostnaden med fire variabler, 80x1 pluss 100x2 pluss 30y1 pluss 50y2, som er da kostnadene med transporten, kan reduseres til å kun se på CMA Group, nemlig C er lik 50x1 pluss 50x2 pluss 77.000. La oss se hvordan vi gjør det. Det vi skal gjøre er at vi skal bruke disse to etterspørselsligningene til å redusere, altså fjerne disse Y1 og Y2. Det første vi må gjøre er at vi har at X1 pluss Y1 er lik 900, men det er det ekvivalent med at Y1 er lik 900 minus X1. Ikke sant? Sett bare x1 over. Tilsvarende så har vi x2 pluss y2 lik 1000, eller ekvivalent med at y2 er lik 1000 minus x2. Så da brukte vi disse to føringene her, da er vi på en måte ferdig med de føringene. Nå kan vi da sette inn for y1 og y2 inn her for y1 der, og y2 der. Da får vi C er lik 80 x1 pluss 100 x2 pluss 30 ganger y1, men det er 900 minus x1. Så dette er y1, sant? Pluss 50 ganger y2, men y2 er 1000 minus x2. Så dette her er y2. Når vi da regner ut, så får vi 80 x1 pluss 100 x2 pluss 30 ganger 900. Det er 27.000. Pluss 30, nei, minus. Minus 30 x1, for det står minus der. Pluss 50 ganger 1000 er 50.000, minus 50 x2. Samler vi like ledd her nå, så får vi 80 x1 minus 30 x1, det blir 50 x1. Pluss 100 x2 minus 50 x2, det blir 50 x2. 27.000 pluss 50.000, det blir pluss 77.000, som skulle vises.